Da er vi klar. Velkommen til en ny vlogg. Nå skal vi på Frøya. Nå skal vi kjøre slag. Jørgen her da, vi skal jo... Jørgen har lovet meg at han skal knuse hele bilen min. Det ser ut som han skal få til, det er ganske bra. Da er det bare å komme seg på ferga. Kom oss i vei, avtalen venter. Vi drar. Let's go! Bare rigg opp da. Få oss noen billetter. Rigg opp. Piss! Du har måttet tisse, men ikke? Helt bare lek begge toene her. Blir litt flinkere på film, men nå er vi her. Lastet av bil. Bøgde den sammen. Satt på kittet. Halvstaden og dem driver å orge og rigge pitten vår. Bidder. Det er en grøtan. Med spæn. Så da, spørs det om det blir. Spørs det om det blir. Skal vi bort bare og se hvordan det går. Da har døden Jørgen trikket litt baki her, så jeg har baklys. Og bilen er teknisk godkjent. Førermøte om 20 minutter. Og så ut og test da. Bare glassjublen en runde, Jørgen. Nei, jeg tror ikke jeg det. Det er spørsmålet om du bruker han sånn Jørgen. Bruker han, eller? Skal han kjøre i dag, skal han se? Skal han kjøre sammen? Du er som kjenner til å ødelegge glassjøren min. Det går bra. Alt kan fikses. Første kjøringen unnagjort. Litt småfjusking i starten på min side, ikke bilen nei. Bare kjenn litt hvordan ting satt og hva som funket ut, og så var det bare bang bang bang. Det er fremst litt lite futt da.
Og så hadde jeg brekket, så jeg tør ikke å lade noe sånn sinnssykt inn i svinga. Og så på langsvingen, skal du si, så må jeg lade fart på trea, og så bare låse den i toa for at det skal liksom hel kontraen, da. Men det er håp. Og det er så å si like helt ennå. Ja, så vidt jeg var nede på her. Men funker som faen. Kjører opp ett sett med dekk allerede, så er jo tom for dekk lenge før jeg er ferdig å kjøre. Og det er jo litt kjent da. Men vi peiser på. Kjører det vi kan. Skal du spør det nå? Skal jeg være sånn da? Ja. Ja. Det var egentlig. Du kan kjøpe mer gull morgenen da. Det var mer gull da. Her er jo noe litt annet enn 2-8 da. Men ja, faen så artig. Fun. En liten track bare her nå. Ut på noe bremsvask og ordnet klart. Blant lurer på om når banen stenger nå, så skulle de ha meg til å teste en gymkama-løypa. For den hadde jeg prøvd før. Bare for å ja, se hva som funker og ikke, da. Det er litt spennende, for brekket mitt er ikke helt som det skal, så vi får se. Vi prøver. Ordne det. Thank you.
Emil Lerfjord, Enkel Weber. Så neste sesong så har jeg planer for doble Weber. Doble Weber neste sesong. Tror jeg det. Det ble litt sånn. Det er for magert. Men nå vi heldigvis ikke så mange. Heldigvis ikke. Da går det greit. Grusa opp her, Markus, du kommer ut. Ja, men snill, vet du. Ja. Omtenk oss noe faen. Hvordan går det her, da? Nei, kjøre og kjøre og kjøre. Ble det litt ført, bare. Ja, og litt. Litt dekk, ja, litt bakvanger. Jeg tok en kjegger det i går. Jeg drev å teste av gymkallene, så måtte jeg se hvor greit seg gikk enda. Det er sånn som hører med, nei! Satt bort i teltet her i går, og det kom noen som fyrer, altså de har stålkontroll på alle TikTokene, alle YouTuberne, alt som har kommentert i hos TikTokene. Faen, jeg har en skjøpfyr nå! Er det ikke en skjøpfyr nå? Ja. Han slår seg om nå, vet du. Han har sikkert 100% syne, da. Nei, altså de har alle hjelpemidlene for å finne han. Det er litt igjen ennå. Reserve helt på tampen. Spreng noen bakfanger også. Helt på slutten. Jeg glemmer at jeg har på rundene den bak, jeg. Så får du subba litt på kant, ja. Da er den kul. Det er ikke sånn grus, ja. Nå er det. Jørgen nå! Mått bli. Ja, ja, det var bare et spørsmål om tid, det. Nei, så vi får rette ut noen bakskjerm og få plass til noen rondeller her, da. Få unna bakfangeren og... Ja, ordner jeg. Jeg ordner sikkert det, da. Nei, jeg må ned her selv, da. Like fisk. Litt neppe her. Hammer her nå, så er den ut. Men bakfangeren da. Ja, ja. Der med fratrekk og tillegg. Så skal det være mellom tønne og trøkk. Og rundt med trøkken på deres høyre side. Så huskeregelen er egentlig at tønne og trøkka, alle trøkk, da skal alltid passeres på høyre. Eller på venstre side. Ja, dere skal ha den på deres høyre. Ja. Høyre crutch. Ja. Og da når dere kommer rundt trøkken, så skal det være mot flagg nummer 3, og så fyller vi oss over morgen.
Jeg prøvde oss på gymkana. Det gikk jo jævla bra. Jeg tror, jeg vet ikke om jeg har ikke hatt jakkapil, men jeg tror jeg tok begge stekkaklene. Faktisk. Jeg har med en. Det kommer en til, forhåpentligvis. En ny akling. Så får jakkapil så håper jeg faen meg de aklingene sitt, så blir jeg grinet. Men det blir ikke mye kjøring i dag. Derfor har jeg tatt meg en øl. Nå skal vi bare vente til akslingene kommer, og så skrur vi litt. Må skru litt også, sant? Ikke bare her, ser dere. Skal ikke være sånn. To akslinger som er røkket. Da har jeg lagt å skru, da. Det er så der oppslinga. Nei, det var noe med den gangen her da. Ta litt bakfang her og litt skjerm også, men det går bra. Tar det. Tar det. Friårsormen, ja. Kan ikke jekken bare gjett noe, please? Nei, tulla. Jeg skal bytte litt oppslinga her nå. Kanskje vi kjører litt i morgen. Yeah. Det er ikke bare jeg som plages, heldigvis. Ordner seg her. Faen, det er så leit å si at det ordner seg. Men jeg er jo forhåpentligvis det da. Sånn. En aksling inn. Andre inn så seg ut, venter på siste akslingen som forhåpentligvis kommer etter kvart her nå. Så gutten, kjør, hæ? Sett deg på hvertfall da. Nei, så venter på at andre akslingen kommer, får inn den, får den opp bakken, og så... Da fungerer det i hvertfall. Fungerende. Klokka er, jeg vet ikke, drit deg. Jeg er så veltøst at det skulle ikke vært lov. Men, sånn er det.
kjeft I stedet for at det var ikke noe å drikke offentlig. Men daven har du smakt den nye brusen til Eiksenteret? Den god, den! Vi bra herre, da. Det blir steg bra. Det blir spørl. Bare spørl. Ikke problem, da. Ikke problem. Nå det breislatkonkurranse. Jeg rakk ut å være med, for det derfor. Aksling, alt det der. Men nå, sjø. Nå, sjø. Gud, jeg skal spørre dem. Skal det? Det lett med på det. Så nå kjører jeg med, da, så jeg må være litt forsiktig, kanskje. Her, vet du. Jeg for lite av på frøa, så det faen meg BMW-sakser på sperre, ass. Jeg setter bare ut på her, jeg. Litt sånn kepp-greier, jeg vet da faen hva det for noe. Sånn drifte-konkurranse eller noe. Der kommer de fyrene. Åh, kontrar, ja. Åh, litt mer! Ikke voice fab der, nei. Ikke voice fab der, nei. Prøv vel da. Kom an. Nei, få det. Spinnet. Kom igjen. Du er på bort. Sørg for at det ikke er noe å ta med hjem. Kom an, dere. Hold på brett. Vær I buren. Maks mulig.
vet du, kommer en kjemling igjen, se her nå. Nettopp vært i kvalifisering til driftekøpp, så skal vi ta en runde og høre med fyrene hvordan de synes det gikk da. Sånn. Med Ann-Marie Fossen, hva synes du det gikk i kvalifiseringen til driftekøppen? Ja, det kunne gått bedre, men det gikk da som det gikk. Du spør da, du! Men da må du... spør da, du! Hva er ditt godt? Det er samme! Hold! Du var med i kvalifiseringen på driftekøppen her nå. Hva synes du selv din egen prestasjon var? Nei... Jeg fokuserte jo litt så mye på de punktene her, da. Jeg bare gønna på det. Pauseklong, kalles det. Ja. Jeg satt mett ut på planen her, og syntes det var egentlig helt fabelaktig. Ja, det var. Allære, allære. Takk. Jo, du må følge deg. Kom her nå. Du, Peder, har nettopp deltatt i kvalifisering på driftekøp. Hva synes du selv det gikk? Nei, det gikk jævla bra. Du deltok jo ikke på driftekøp nå. Hva synes du det gikk? Bra, ja, jeg synes det gikk jævla bra. Litt lite vinkel, synes jeg, men ellers så gikk det greit. Ja, jeg kan faen, jeg tror du vinner. Du deltok nettopp på kvalifisering til driftekøp. Ja. Hva synes du selv det gikk? Nei, det er kjempebra. Ikke noe, ikke noe bedre enn det? Ja. Du spør da, du. Ja, litt. Men, sånn. Du spør da, du. Ja, det er full gass. Det er full gass. Da vil jeg bare bryte inn i det her og si at her er det faen meg det høyeste med taktelt. Har du skitt noe som gikk fyr inn? Det er en andre da. Jeg så ikke at han deltok i noen driftekøpp. Har du noen ord om det, du? Yes, jeg tok fyr i sted, så gikk jeg på fem periode, men noen er kalt. Fel svar, du skal si øl. Øl, ja. Her er frem min. Skål. Takk skal du. Her har vi en litt trøbbel, da, ut på månen, så det har vært noe tull. Se meg, har du dieseldyr i felgen din, eller hva var greia? Det var vann i felgen. Ja, vått i felgen, sier han. Jeg tror egentlig du har fylt grønndiesel, du. Din kjeltring. Du var med på kvalifisering til driftekøp. Hva synes du selv det gikk, da? Nei, det funket bra, det. Funket bra? Bra sjover enn forhåpentligvis. Du mener det selv, ja? Ja, det må jo da. Ja? Nei. Ja, hva tror du da? Det var egentlig så bra som du tror. Nei, det var sikkert ikke, da. Ikke, det var ikke. Det var moped. Faen, du. Du må ha mer gass! Ja, det var mer gir. Nå står vi hele med en som har kjøpt seg en helt ekte Frøya-bab. Har du noen ord å si om Frøya-babben? Først skal jeg prøve den, så blir det spennende. Stakkars deg! Nå står vi da fremme på bobanlegget. Her er det jævla noen som skal vise bedrivings i morgen, tror jeg. Jeg også! Da tror jeg vi ser oss ferdige med fredagen fra Too Fast på Frøya. Jeg har koset meg masse. Skrua litt. Kjørt litt. Nå skal jeg drekke mest øl. Så tror jeg vi tar den igjen i morgen. Takk for laget. Nå skal vi guttene fra Namdalen kjøre Omega, ja! Skal kjøre Omega, ja! Omega? Å, helvete! Det er jo samme som din! Fette rått! Det går litt fortere her inn i BMW-en. Skal vi se det?
tror kanskje du er tom for dekk. Jeg blir bestående så glad når jeg får spett på Omega. Det er noe helt eget. Det er jo lavprofil, det. Ja, lavprofil. Og lære. Fette ro. Satan. Oi! Nylokkert ferdig gang. Nylokkert ferdig gang. Helvete, holder du å lukke dem, vet du? Nei. Sånn skjer. Sånn skjer. Må bli sånn. Jørgen! Må bytte oksling her nå! Ja, rive det der. Klokka er jo 12 ennå. Vi skal spørre i morgen. Vi skal lage en ny bulk. Bulk mer. Du må dytte bort eksosen. Nei da, tror jeg får det noe som takker. Ja, men... Du må ha lenger ned! Han er over eksosen, du må under! Jørgen, du må ta den her! Feil side av eksosen, nøyt! Du må ta... Der, ja! Men sett inn den ingen, og så bare... Hvor er Sondre Hagbakke? Han sitter... Men du... Jørgen! Du må over eksosen på her siden først! Ja, du må der, sånn ja. Og så, vent da, jeg må støte en bern! For helvete! Sånn, og så, dit. Og hva stuller du som kommer, den næringssola? Slepp den, ser jeg. Ja, men det går ikke. Jeg kan ikke, for du må ned med eksosen. Det er ikke min telefon. Jørgen! Ja. Vi må ta eksosen. Jeg fikk beskjed om å slepp. Ja, men du må luren inn på siden der, først, for å få inn spørsmålet. Ja, det går nå. Ja, inn sånn, ja. Ja, hvis du slutter å knuse fingrene min, så går det. Ja, sånn. Hvis jeg tror sånn knuse fingrene min nå. Ja, men det... Jeg smetter den inn nå. Løft. Jeg skal pul. Ja, slapp oksningen. Og så må du opp der, og så må du inn på spørsmålet. Hvis du at det er svenska, vet du, som har Volvo 740-942, hvis de har sveisa diff, vet du, så tar de bare og sliper det splinsen på EU når de har sveisa diff. Da går de bent igjennom! Jørgen! Har du telefonen til? Takk! Nei, du er min! Få på deg splint da! For AIDS! Jeg tror det var at jeg er jomfru, jeg kan ikke her! Jørgen, det du skal gjøre nå, det er å dra eksosen ned. Ja. Dra ned som faen! Hvor er Aina? Hva gjorde du med meg da? Ja, men hun er ikke her og jobber. Har du 13 nøkkel? Nei, men du, Jørgen, vi kan gi oss da. Jeg må løsne noen greier her. Men det er bra innsats da. Oi, helvete. Hvor er jævla noen grunn til å kjøre på det i morgen? Ja, nå har du hjulpet det. Nå, Jørgen, du har hjulpet det. I morgen skal vi krasje. Vi skal bruke bilen. Hvor lenge har jeg plogget det som jeg får til her da? Du fikk det? Jeg tror jeg har sett den mest av 2 timer. Jeg tror det tok meg litt over 7 minutter. Du ordner. Markus, skal du gjøre det? Nei, jeg drev å drakke brennvin da. Ja. Ja, og så kommer jeg hit og så bare... Du, jeg fikk inn oksningen din da. Det ordnet seg på en delig måte, som man sier. Ordnet seg, er det sånn? Da måtte du stå og bare sette den i, da. Ja, bare putt den inn. Ja, bare putt den inn. Bare stoppe den inn. Bare stoppe den inn, ja. Bare få den inn. Da er jeg bare spør og snap i morgen. Tempe dekkservice ordne. Du kjører dere vi fort til. Jeg skal ha noen flest nye VSKF. Du skal ikke kjøre VSKF for mange biler. Jo, for det jeg vil ha. For å si sånn da, Markus. Markus! Det er tempe dekk. Ja, jeg ser det. Driver du fortsatt med stikkapsling? Han er ferdig. Ferdig bil. Jeg bare har spørt. Han har vi fått sett på hjula da, nå. 3 timer. Nei, han jo faen meg helt på 20 minutter!
Frøya. Vi kjører lastebil. Vi kjører lastebil. Det dere skal få se i dag, det vet jeg ikke, men jeg skal filme det, og så skal jeg vise dere det. Det kan være ikke. Se her, ja. Det vil line opp på flystripen. Nå er det sånn finale i der cup-kjøringen, driftekonkurransen som jeg filmet masse av i går. Jeg er jo ikke med, for jeg sto uten stekakslinga, men de ville ha meg på showkjøring. Altså, vi skal bare spørre og herje litt. Jeg og Morten og Carl og resten bakover her. Så vi venter til slutt, så vi er litt sånn pauseunderholdning da, kan du si. Jeg vet da faen hva jeg skal gjøre, for jeg tørs ikke å gjøre noe burnout, for da føler jeg bare akslinga. Men det finner vi ut av. Ordner her. Ordner her, er det noe problem her? Nei. Ordner her. Ja. Du gjør det. Gjør det? Ja. Ja, det er noe haft. Ikke noe et problem. Det er noe med passasjer og... Hva er det da? Det er langfaktet det da, det var litt drøk også. Må gjøre det med meg da. God åpner. Klokka er nå litt over 8 på kvelden. I dag hadde det gått i ett set. Men vi var ute og gjorde noe som... Ja, vi har fått tillatelse under tvil. Tydeligvis, så snurr film. Hush, never run for none, I face my fears. I just drop for nine, month to month, still from year to year. New watch, no diamonds, new watch, good timing, yeah. New watch, no diamonds, new watch, good timing, yeah. I'm sporty and rich, I'm sporty and rich, I'm sporty and rich. Do it again, again, again. I'm sporty and rich, I'm sporty and rich, I'm sporty and rich. Så nå er det snart Italo Brothers, eller Mario Brothers, de er fra Italia, vet du, sånn at det er noen pilsen her, og så er det noen festing og greier. Hvor mye bæsjfolieopplegg jeg gidder å filme, det vet jeg ikke, men vi kan jo se om vi ikke får til en og filme noen italiener da, må du gjøre. Sånn, trekk litt til det. Ferdig, Annika. Ja. Ferdig på Frøya. Too fast. Tusen hjertelig takk for at vi fikk komme og hjelpe oss sånn som vi gjorde. Ha det, ja. Ha det. Nå skal vi hjem. Jeg skal hjem og ikke rønne med bilen, for det er bare verske. Det har gått så bra. Jeg har ikke ødelagt den nå, vet du. Jeg kan ikke kjøre til å lave bilen, Markus. Kan jeg, vet du. Ha det, Petter. Tusen takk, Johan, Gustav, hele Too Fast-teamet. Seriøst, så artig å være her.
Det er alltid artig å være her, uansett. Anbefaler alle som er litt interessert. Det er lyst til. Så er det Paul, Fredrik og Lena. De er fra hvor? Brumunddal. De kom jo på her, og de sa jo det til turfastgjengen, at her var faktisk så jævla kult. Her var så kult det. Det er så positivt overrasket. Så er du søring? Ta deg en tur da! Sett deg hjem og klø tosk! Tusen takk for at dere ser på! Vi skal hente oss en kattepuss, men vi skal ta Mysel Bergsprekken. Så det blir egentlig mest kattekontent fremover da. Takk for at dere ser på! Hals heim!